Fanaspringaren är den mest särmärkte av de dansarna som är knyttet till fana. Sång och folkmusik har alltid stått högt mellan folk i bygden. Etter gammel skikk samlet spillemannen danserne med et førespill. Når eldstemannen var kommet på gulvet, tok dansen til med han som føredanser. Springeren er en friardans, der gutten med ulike snuinger og steg prøver å gjøre seg til for jenta. Slotten de danser etter heter Store Vetlebær. Turene i fanaspringeren kommer etter hverandre i en fast rekkefølge. De skifter med spillestrofene, og overgangene kommer sist i veke. Gutten gjør jenta oppmerksom på den nye turen ved å markere lett i gulvet. Nå danser Christian Apeltun og Olaug Spartveit. Slotten er en springer etter Jens Fresvik. Legg merke til jentas kroppsføring i løsdansen. Hun svinger aldri så lite fra side til side. Armene henger fritt ned og føler kroppen. Hun kan også feste fingrene i foldene på stakken. Og stø stakken, sa de gamle. Fanaspringeren blir til vanlig danset to ganger i ett. Før vi går over til å se på steget, tar vi med overgangen fra første til andre gangen. Her. Jenta danser med små, fine trippesteg i hele dansen, både når hun danser fremover, tuddner på plassen eller tuddner fremover. Gutten sine steg er ulike i hver tur,
Vi skal nå se på deg i den rekkefølge de kjem i dansen. Først hoppsteg framover. Så hoppsteg bakover. Stoppesteg. Krossteg. Løsdans. Tudning. Sprette. Tudning. Avmønstring. I rundsnuen skal den foten gutten har nærast jento førast fram, den andre tilbakas. Kastet som kjem først i dansen skal vi se i langsomt tempo. Springeren vert også dansa med to jenter. Der nøtter ein de same steg og snuinger, men der gutten dansar med begge samstundes, kjem det litt nytt. Gutten har jente nummer 1 i høgre hand og nummer 2 i venstre. Her første samdans. Gutten brukar her stoppesteg. Gutten brukar framleis stoppesteget i smetteturen. I løsdansen følger jente nummer 1 først etter gutten, så nummer 2. Avmønstringen den samme som i springer med ei jente. Bare med den skillnad at jentene snur 2 taktdeler tidligere, og jente nummer 2 litt etter jente nummer 1. Vi tar opp at i langsomt tempo og får med siste samdansen. Legg merke til at jentene trør fram med ulik fot. Før de tar sammen, snur jente nummer 1 en halv gang, jente nummer 2 og gutten en hel gang, alle mot høyre, og dansen går mot høyre. Så skifter de til motsett tak og danser mot venstre. Gutten snur en gang, jentene en og en halv gang, alle mot høyre. 4 trippesteg går med til denne snuingen. Når det helt bryllup før i tide, varte disse gjerne i flere dager, og det kan godt tenkes at det var i et bryllupslag de første gangen dansa den ertevårne fanaspringeren med 2 jenter. Nå danser Torolf Spartveit med Olav, kona si, og med Anna Grimsey.
Derfor sagt at springan en friadans, og det kommer enda bedre fram her når gutten danser med to jenter. Både i dans og minespill skal dette fram at gutten helt jentene i uvissa, og jentene på si side skal syne at de i otte for hvem han tykker best om av dem, og at de svartsjuk på hverandre. Spelemannen vår, Rolf Knappskog, lærte å spille av den landskjente spelemannen Lorentz Hoop i Fana, som la så stor vekt på klart og taktfast dansespill. Den slotten som Knappskog spiller nå, en springer etter Sjur Helgeland.